denne videoen her så ønsker jeg å gå gjennom et eksempel der vi velger en riktig modell til et datasett. Og det datasettet her, det kommer fram når Alf, han måler temperaturen i en kaffekopp hvert 5. minutt og fører det inn som X-verdier for tid og Y-verdier for temperaturen. Og her står det jo innledningsvis at det er ikke snakk om å velge en modell der det er snakk om en førstegradsfunksjon eller en rett linje. Men vi skal nå velge litt forskjellige typer av regresjon, og det er ikke alltid like lett å vite hvilken som passer best. Men en god modell, det er når grafen til den funksjonen som vi får fram, passer bra med koordinatene eller de tabellpunktene som vi har her bortover. Så det er gjerne det første man gjør når man skal finne en kurvetilpasning, det vil si å velge en riktig modell. Det er altså å plotte punktene inn i et koordinatsystem. Det er oppgave A. Og så er det sånn at Alf han vil gjerne finne en matematisk modell som viser temperaturen i kaffen, hvordan den utvikler seg over tid. Og da er spørsmålet i oppgave B, hvilke funksjonstyper kjenner vi til som kan være aktuelle å prøve som modell for dette her datasettet. Vi begynner altså med å plotte tabellpunktene inn. Og da har jeg for så vidt allerede gjort det i GeoGebra. Jeg har altså alle X-verdiene nedover i den kolonna her, og alle Y-verdiene med temperaturen i kaffekoppen nedover her. Sånn at det første jeg gjør, det er jo, som vi har vært innom før, å lage en liste over disse tabellpunktene. Og da kommer ikke gjerne de fram før jeg har gått inn på algebrafeltet. Her får jeg først alle koordinatene fram fra punkt A til og med punkt J. Men de er jo ikke her i grafikkfeltet. Det kan vi selvfølgelig gjøre noe med. Jeg velger bare å flytte litt på det og dra Y-aksen godt, eller F av X-aksen når du vil. Og så ser jeg at her kommer i hvert fall 4 punkter, men da har det ikke gått mer enn 15 minutter, så jeg vil nå ha med samtlige punkter. Jeg drar også i X-aksen her. Og det første som slår meg er jo at disse punktene her sammenfaller ikke med noen rett linje. Det kan jo for så vidt også ta en sjekk på ved å lage en lineær regresjon, selv om det er ikke det vi egentlig skal gjøre her. Vi kan gjøre det likevel. Det ser jo ut som at punktene her ligger på en glatt kurve. Så da skriver jeg bare reg poly. Det står for regresjon av en polynom. Og da får jeg valget liste med punkt og polynomgrad. Da velger jeg det øverste muligheten her. Og da skriver jeg liste 1 og polynomgrad 1, altså førstegradsfunksjon. Så ser jeg det at den rette linja her, nei, den er ingen god modell, fordi at grafen her, den treffer jo ikke koordinatene i særlig stor grad. Den treffer kanskje litt grann det ene punktet her. Sånn at vi skal heller ikke lage noen lineær regresjon nå. Men bare nå hvis jeg prøver meg med en andregrads regresjon. Da skriver jeg reg poly igjen. Jeg får opp en god del valg her som ikke du ser i videoen, men de dukker nå automatisk opp. Jeg kan vise deg noen av de her. Sånn, hvis jeg skriver reg poly, så kommer det, eller bare reg, så kommer det en lang liste som jeg kan velge mellom. Og jeg skal nå velge reg poly og polynomgrad. Sånn. Liste 1 fremdeles, og nå skal jeg polynomgrad 2. Sånn. Den ser ved første øyekast ut til å være en god modell. Men hvis jeg nå studerer denne grafen her, jeg vet jo at en andregradsfunksjon har jo form som en parabel, så når det har gått mer enn en time, så ser det ut til at temperaturen i kaffekoppen er i ferd med å stige igjen. Og det stemmer jo ikke så bra med virkeligheten, sånn at
vi må være litt forsiktige med å bruke. Vi kan rett og slett ikke bruke en andregradsfunksjon for dersom vi skal finne ut temperaturen etter at det har gått en times tid. Så da prøver jeg en annen regresjon, rett og slett. Og disse punktene her, de ligger jo da på en rett kurve. Så det kan jo være en potensfunksjon, men den går jeg ikke gjennom akkurat her nå. Så da er det egentlig det eneste alternativet som gjenstår, det er at det er en eksponentiell regresjon. Altså en regresjon der vi har en eksponentialfunksjon som modell. Og det er faktisk det som Alf bestemmer seg for å bruke. Så her i oppgave B så har vi altså utelukket både førstegradsfunksjon. Vi kan jo skrive de opp. Førstegrads, den sjekka vi, den er utelukket. Og det samme gjaldt andregradsfunksjonen. Den var for så vidt en grei funksjon den første timen, men etter at det har gått en time, så fortalte modellen at temperaturen ville stige igjen. Så disse her var egentlig ikke noen gode modeller totalt sett. Men Alf han skal altså prøve en eksponentialfunksjon som modell. Så la oss nå gå tilbake og så skrive det. Og da er det jo sånn at en eksponentialfunksjon det er ikke en polynomfunksjon, så da skriver jeg bare reg x exp, og da får jeg valget liste med punkt som jeg trenger ikke skrive inn noen polynomgrad her, for det er ikke noen polynomfunksjon, bare liste 1 og enter. Og her får jeg altså en eksponentialfunksjon som skjærer y-aksen i litt over 80, og der vekstfaktoren er 0,98. Det vil si at temperaturen synker med 2% for hvert minutt. Og det som denne modellen, styrken til denne modellen i forhold til andregradsfunksjonen i alle fall, det er at temperaturen synker og synker og synker selv etter ikke bare 1 time, men 2 timer og så videre 3 timer. Så sånn sett så er det en modell som passer best i denne oppgaven. Så for å summere da, sammenhengen mellom tid og temperatur, den var gitt ved f av x. Skal vi se. F av x og 80,08 multiplisert med vekstfaktoren 0,98 opphøyd i x-te, der x er antall minutter og f av x er da temperaturen. Så jeg kunne for så vidt ha skrevet f av x i tabellen her også. Det kan vi godt gjøre avslutningsvis. Så y er ofte det samme som f av x. Y er det samme som f av x.